For at dette skal bli best mulig, så burde du ta på deg et headset. Jeg sto på 300 meters avstand og sendte henne et helt vanlig blikk. Hun la ikke engang merke til det. Bevegde meg bortover mot henne. Jeg la armen min på gelenderet og strøyk armen min helt vanlig. Akkurat slik enhver person ville gjort. Hun løftet blikket mot meg. Hun ristet på hodet oppgitt. Jeg reiste også hodet mitt og kikket dypt på søppelkassen bak henne. Jeg tenkte, hvem faen står sånn foran en søppelkasse? Jeg gikk nærmere henne, og jeg fikk ingen reaksjon tilbake. Og jeg kom helt bort til henne, stirret hun på meg og sa, hva er det du driver med, din ekle jævel? Jeg tenkte bare, hvem er denne gamle damen? Jeg har da aldri sett henne før. Så gikk jeg hjem. Hjemme hadde jeg besøk. Så jeg bestemte meg for å gå i dusjen. Jeg kledde av meg på en måte som alle andre ville gjort. Jeg skrudde på dusjen og gikk inn. Jeg la såpe i hendene og begynte å gni meg i håret. Jeg skylte av og gikk ut. Når jeg hadde kommet ut, hadde besøket mitt gått, så det ble ingen sexy time den kvelden. Jeg gikk inn på soverommet, bretta dyna over meg, og tok hendene under dyna. Jeg sovnet.